44, det er klokka, det er 41, 90, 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 det er
tredje og fire var jo 2 sekunder ut. Raske Svein G. Nilsen. Ja, nå begynner det virkelig å vise for det. Det her tror jeg blir kalt i sånn uansett da. Får vi se da, klarer han ytter litt ut i det går an. Ja, er over minuttet. 1, 2, 3, 4, 5 sekunder. Det er 1.05.4. Og altså Svenge med gode 3 sekunder. 3.49. Ja, Vold, da er det nesten han har kvart Solberg. Lidholm, Norgesmester i GT, 3 racer, han har 15 mål av mat. Og jeg har sett mange bolder, men det er langt i mellom. Thank you.
1.05.49. Da blir det ikke ledelse.